Riktig god lørdag, folkens, og velkommen til en ny flytur. Ja, og er det en uke siden sist? Det tror jeg faktisk det er. Nå har jeg endelig fått litt bedre tid, og ikke så veldig mye jobbing utover. Litt ferietid, og så videre, men nå skal vi I hvert fall ut og fly en tur. Og I dag har vi i dag så har vi brytet alle smittevernregler, holdt jeg på å si, og befinner oss nå I Umeå I Sverige. Det vel kanskje stengt, det ikke det? Jeg tror faktisk det stengt, eller noe sånt. Uansett, vi I X-Plane, og I dag skal vi altså da fly med IFJS Karin Larsson, Swedish Artist, og vi skal fly kun I Sverige. Dette blir på en måte en litt sånn hyllest til vår kjære søtta nabo, og turen I dag vi skal fly altså fra Umeå, som ligger da helt oppe I nord I Sverige, og vi skal se litt på det etterpå, og ned til Göteborg. Den turen vi skal fly I dag. Dette jo da selvsagt default scenery på Umeå, var det ikke en Umeå, hvor har det fra? Ikke en, det en film eller noe sånt? Umeå, ja, noen svensker kan sikkert arrestere meg på det der. Det I hvert fall default flyplass. Jeg vet at det finnes en flyplass der ute som man kan bruke, men ja, det krever litt sånn scenery libraries og sånn som jeg ikke gidder å installere, og ja, default flyplass fungerer helt utmerket. En annen ting det at det samme finnes på Göteborg, bare at der det også da en flyplass som av ekstremt god kvalitet, veldig fin. Men så har da han fyren som har laget den flyplassen, han har nemlig sagt det at hele flyplassen må være flatt, eller så funker ikke bygningene, og det sånne ting går ikke. Da vrir halerota seg, og hjernen hamrer og dunker og tenker at nei, dette uffa meg. Så litt av charmen med X-Plane jo da, som sagt, som alle vet, at du har runway curvature, eller sloped runway som det heter. Og hvis du da skal måtte skru av runway follow terrain, så synes jeg du, ja, da blir det sånn tullete FSX-ting, hvor ting flatt. Så vi hopper glatt over den, og så setter vi da default flyplass, som ja, helt kurant. Flyturen vi kan gå inn I cockpit. Det jeg kommer til å gjøre, flyturen cirka 1 time og 13 minutter. Jeg skal se litt om vi får programmert ruta, men jeg tror hvis det blir for lang tid mellom, så bare kutter vi etter top of climb, og så vi tilbake igjen etter top of descent, eller litt før top of descent da, for approachen inn til Göteborg I kveld. Håper vi får med oss solnedgangen der. Klokka 17.16 Zulu. Og ja, fordi jeg har bare fått litt batteri på seg, vi kan gå over det viktigste her. Parking brake set, throttle I idle, og flap up, speed brake up, og fuel cutoff switches cutoff. Ta en test der, og sjekke at alt ser greit ut der. Sjekke dit der. Jeg tar cargo test. Siden det første dagen, eller første turen på ruta her. Kan få opp litt main panel der. Test vi oxygen. Bare gå kjapt over her, fuel pumps off, få litt light der, sånn.
Venter vi litt med dem. Vi skal fuele, fuel resort, cargo or open. Temperaturen for så vidt grei, den har vi der. Disse kan bare stå sånn. Flight level 380, i hvert fall det som planlagt. 380. Landing altimeter kan vi jo sjekke her. Skal vi se. Airport elevation runway 506. Og setter vi 550 her oppe. Ser vel for så vidt greit ut. Jeg hopper over. Jeg kan for så vidt bare ta en sånn kjapt light test her. Jeg er anbefalt i der, for da ser du om det noe lys som gått ut. Alt ser greit ut der. Ikke noe her. Ikke noe der. Og ikke noe på her. Så den veldig grei. Sånne ting. Vi kan gå videre hit igjen. Sjekke at rudderen fri og zero. Det den. Panel bright kan vi også skru opp her. TKS der. Og så weather radar off. Og sjekker alltid luka disse tre her nede. Det sånne, hvis du trekker i den, så det en sånn lang tråd. Så du må trekke ganske hardt i, og hvis disse da oppe, så får du ikke tatt av. Ikke noe her som har poppet ut. Og så vi greit. Da test på flight recorderen. Lyset går av. Sjekker alle lyset også fungerer her. Og vi har da sånn cirka 10 minutter til full alignment. Stick en solid warning test. Oksygen innenfor. Oxygen pressure. Den skal vi der. De andre inne opp, så de ok. Nydelig, folkens. Position init. Vi GPS left. Klakker den inn der. Også nå det jo ESNU i dag. Ref airport der. Før vi nå går videre med den her, så skal vi ta opp ruta vi skal fly, så det kanskje litt lettere å få med seg den. Vi Norwegian Kari Larsson 812 som vanlig, 8. august 2020. Vi skal ikke fly noe online. Departure time 17.45, det tror jeg neppe vi rekker. Ja, kanskje hvis vi heldige. Estimated å lande på Göteborg 19. Kostindeks 30. Den har jeg faktisk satt manuelt i dag. Average wind 234.26. Average ISA 5. Fuel bias egentlig perfector her. Ikke noe, egentlig. Flight level 380 der. Estimated alternative eller commercial one alternative. Det kan du sjekke her på 8. Skal vi se. Der tenker jeg. Dispatch info. Company skal vi se. Normalt så står det sånn C1, C2, C3 og sånn. Hvis det commercial one, så det den du skal ta. Det i hvert fall company ønsker at du skal ta. Det står vel ikke noe her. På disse her. Ruta vår jo her oppe. Vi ligger jo helt ute ved kysten her, for så vidt mot Finland. Og vi skal da fly nedover, straka veien over og ned til Göteborg. Jeg skal bare gå tilbake og kikke litt her. Malmö fint vær, 26 varme grader,
og kunne 1020 gå fint an å lande der. Samme er også Göteborg, Landvetter, det fint vær overalt, unntatt her hvor jeg bor på, på Vestlandet. Umeå rapporterer 180.8. 180.8. Det kan vi matche og sjekke med ekte vær. Bruker da en app som heter AeroWeather til både Android og iPhone, eller hva jeg sier, iOS. Nå må jeg faktisk søke etter disse her da. ESNU Umeå. Legger den til på favoritter. 180.8, ja. Så den er 180.8, så den er grei. Vi skal gå tilbake her. Estimated trip time er cirka en time og 13 minutter. Vi har 6627, altså ikke noe ekstra fuel i dag. Håper det går greit. Det relativt kort vei til Malmö etterpå. Og ruta vi skal fly der er, skal vi se, hvis jeg gjør sånn. Hvis jeg flytter meg litt lenger ned nå, så ser det kanskje litt lettere ut. Sånn. Origin og ESGG. Flightnummer er da NAX 812. Next page. Tindo. Ja, det den øverste. Og til Sønn. Og fra Sønn til Deged. Og til Legg på er de fleste som kjenner. Ogiro etter det. Ding. Og så har vi da en airway etter der igjen. Som er da M852. Mike 852. Til Negil. Så blir det Negil 2 Tango Activate. Departure. Her altså 14. Og vi skal ha en Tind 2 Kilo. Execute. Og en Arrival blir i dag, skal vi se, inn til ILS 21 med en Negil 2 Tango. Negil 2 Tango. Og de sjekker vi etter hvert. Regner med det enn en her. Zoomer litt ut, for så vidt. Setter den til plan. Tar oss ut ifra den, oppover, nedover, bortover, og sving. Og sving rett inn på den. 3000. Kunne vi kanskje hatt et punkt som var så var litt rann utenfor der. Fått en litt og vi tar kikke litt rann på airport. Kikke litt. Vi skal ta kikke litt rann på arrival eller approachen her. Approach, ILS N20, temporary bare, ILS runway N20, localizer der. Lom ned til der, 3000, så den skal gå fint den der altså. Bare break, nei, bare sakte ned farten litt rann. Radar vektoring for a new approach, hvis det aktuelt der.
Men den, den ser vel for så vidt greit ut. Departure, en egel 2 Tango. Tindo 2 kilo, mener jeg. Så. Ikke noe spesielt, men turn på 800 fot skal vi starte turn. Ikke noe under 800 fot. Og videre oppover der. Initial climb clearance 5000 kan vi da forsøke å sette med en gang, så husker det. 5001. Sånn, oi, sånn. Climb 130. Der. Track to 800, turn right to numb. Ok. 249. Og holder den 22 miles, eller 23 miles da, til Tindo. Skal vel gå greit. Ikke noe spesielt. 580 nautiske mil. På 9,5%. Skal vi se. Hvis vi gjør sånn her, så tar vi, hvis vi holder 160 knop, som et minimum der, ganger med det med 5,5. 880 feet i minuttet, så det er over den. Veldig greit. Ruta ser egentlig greit ut der. Tilbake til den. Vi er alignet. Next page. Runway 21. Fix. Og vi legger inn en 5 miles der. Synes det holder på å være fully established. Tenker jeg. Sånne ting, og vi kan for så vidt starte fuelen vår nå, det er kanskje greit å gjøre. Så den der Zibo-tingen. I hate that. Chart, og så tilbake igjen dit for å få opp den. Payload. Hvor mange passasjerer skal vi ha i dag da? Under 60, 6,6, 6,6, 6,6, 7, 6,6, 7, 160, autopropland 13,4, det stemmer. Skal ha en takeoff på 63,0. IP telefon 56,6, og her gir oss en CG på 25,7 og 25,9, så den skal vi være ganske greit. Back, take up performance, runway 14, var ikke det? Dry er det i dag, oppsum, max, flap, frem, cost index of 60. Der har vi det. 63,0. 25,7. QNH. Er altså 1016. Vind 180,18. 5 hardway, R6X knots. Extra weight, eller ikke extra weight er det da.
Holding wait. Vi tror vi gjør opp en annen måte også. OPT. Nei da. Ikke den. Hjorten, dry, 180,18. Outside air temperature er altså, det er godt og varmt her i Sverige. 20 grader. QNH, 1016. Trøst. D-rated til å begynne med. Flap 5, aircraft conf, den skal være on og off. 6300, calc. V1-138-139-143. Selektet temperatur er 40, så den kan vi bruke. Litt med den. Skal vi se. God damn. Unnskyld språket. Skal vi se. Chart, det var ikke dit vi skulle dit, dit. Jeg tror ikke vi kan bare gjøre det i dette her. Her er, jeg skal vise dere på neste film hvor enkelt det er i, når du har Airbus. Dette her opplegget her, det har jeg sagt til Zibo flere ganger, om, eller spurt om man kan gjøre noe med flere ganger. Men fortsatt ikke noe endring der, altså. Om det er kanskje noe å ha Dr. Gluck og fikse et eller annet, jeg kan snakke med han også for så vidt. For det er veldig, veldig travelt. Ekstremt travelt. Du ser, han bare speiler. Det er for så vidt greit, men det skulle vært en sånn liten home-knapp her, sånn som du har her. Det finnes ikke på dette videoet her. Så vidt jeg vet. Ok, nok om det. Skal vi se, hva var det jeg skulle... Hva er det jeg holder på med her? Ok, det. Ja, det var det vi skulle gjøre. Fuel, low, start loading. Og så skulle vi tilbake igjen på chart, ja. Sånn var det vi skulle. Og tre der, og vi skal ha seks, så vi må for så vidt bare vente litt rann. 17.35, vi begynner å få dårlig tid. Vi lar denne her bli ferdig egentlig, før vi faktisk begynner å få inn noen passasjerer, tenker jeg. Den ser vel for så vidt greit ut. Vi kan faktisk kikke litt mer på den. Alternativ er jo der 1.44 er off block time, 1.23 passasjerer, 160 stabilizer trim. Kom. Det har vært litt kult hvis jeg kommer opp stabilizer trim her, det har vært tøft på sin brief. Landvetter, ja, Nigel 2 Tango inn mot landvetter. Jeg kan sjekke om det er noe form for... ikke der. Airport. Ingen noise abatement. Der, kanskje. Night time er det ikke. Reverse thrust should be avoided between... Vi skal ikke lande, så er det veldig greit. APU. It shall not be used on parking unless required for engine start. Det er det. Adjustment of cabin heat, og så videre, bla bla. Should not be started earlier than 5 minutes before estimate time of taxi, ja. Exceed 25, det gjør det ikke, where air cannot otherwise be circling in the cabin. APU may start at maximum 20 minutes before estimate time of taxi. Og det er vi innenfor, så det er veldig greit. Da kommer jeg egentlig bare fjerne den. Stod det for så vidt noe mer? Power. Det er ikke noe mer på dette her.
Den grei. Så ligger vi med full 4-9. Du kan egentlig bare stå der, tenker jeg. Vente litt I randet der, foreløpig I hvert fall. Fasten seatbelt size. Vi kan sjekke ruta, kan vi se. Det bare sette den på plan der, ja, og så setter vi den her til 16 før jeg glemmer det. 16, og den var 1500 og et eller annet, ok? Oi, skal vi se. Veldig ømfintlig på den lille her, ser jeg. 507 der. 507. Elevation 25 bare. Åja! Herregud, nå blandet jeg denne. Ok, veldig greit. My bad. Sånn, my bad. Det var den. 6. Der vi vel snart til gårde. Payload. Vi skal ha 6627. Dette jo for så vidt versjon 34225, som da siste versjon som kom når jeg holdt på lastet inn. Det skal bli spennende å se hvor... Om man fanger på en måte... Hva vet jeg for noe? Åja, jeg går tilbake dit, ja. Det skal bli veldig spennende å se om... Takeoff 26,9 nå, da. 26,9... Innenfor der, så det veldig greit. Payload. Der fuel over. Og da kan vi for så vidt fortsette med den. Det skal bli veldig spennende å se fremover på turen. Om vi klarer også establish på ILS-en, for det sleit jeg med litt forrige gang. Jeg måtte ha en visuell landing inn mot Torp. Det må vi da prøve å unngå her, tenker jeg. Alt ser for så vidt greit ut der. Skal ta opp den. Og der ser du litt av problemet igjen. Da må vi tilbake hit. Den. Sånn. Helt her. Reserves. Hva var det? Fanns 2,3, 4, 2,5, sier vi. Og kostindex 30, for den satt selv. Hvis ikke så hadde fått 80, det jeg 100% sikker på. Flight level 380, det kan stemme fint. Cruise wind 2,17,31. Og ISO deviation var 2. Der, den grei. N1 limit. Select out var 40 ifølge den. Selected temperatur 40. Så ikke jeg 40 her da, sånn. Climb 2, og de 22 D-rated det vi har her. 90, hvis vi blir take-off her da. Ok. 92. Nei, det blir den. Skal vi se, hvis vi... 89,2 den, ok. Så det litt forskjell på det. Ikke så veldig, veldig mye.
Flaps 5 där. Kan gå och checka. Segen är 26,9. Trim är 5. Trim är 5, 188. Det är det som är rapporterat. Vi trenger inte bruka det här alltså. Det trenger inte. Vi kan sätta 1000 och 50 där. Trenger inte bruka den. 143. N43, 5000 är satt. Artig. Pick. Där. Och vi kan få in några passagerare, tänker jag. Den är satt. Den är där. Fuel flow reset. 44. Vi måste börja komma oss av gårde. Inn og hit kan også komme på, for så vidt. Disse her ser greit ut. Og litt... Nei, for så vidt, vi har ikke noe ground her ennå, så vi venter litt med denne der. Ser vel greit ut. Den är där, few seatbelts sen kan komma på. Hello. Just det är lite här. Kan jag kan Han måste seriöst få en par sting i hodet där alltså. Tekniskt sett vet jag vad som sker, men ja, inte fått något fixat på det här ännu, så nog om det. Lucka dörra. Ja. Lockar vi den då? Passagerare var väl ombord, var de inte det? Dörra kan vi få en. Cabin crew, disarm doors, cross check and report. Nej, det kommer lite senare. Avtab. Airport, vi står parkert här. Rammer vanlig taxing blir då, ska vi se. 14 är där, vi taxer, den är så väldigt tynn den där, så jag tror vi bara taxer ut. Vi pusher, ska vi se. Pusher facing east, nej, facing west. Och så taxer vi ut Charlie backtracker 25, tänker jag. Jag tror inte jag ska pröva mig på den här. Vi taxar bara Charlie, vi är så ute här. Väldigt grejt. APU. Low oil pressure. Start. Forward entry kan nog komma igen. Ja, vi måste för så vidt. Ground service. Air stairs. Doors. Close. Sånn. Pre-flight checklist, piston covers are removed, oxygen tested,
är 100%. Nav transfer och display switches är i auto. Och allt är grejt. Ska vi se, window heat är on. Precision mode selector är i auto där och flight instrument är track up 069 här. Och 130 är set QNH 1016 and we are currently 20 feet som är korrekt. Parking brake är set red light. Start levers är cut off, red railing trim är fri 10, taxi och takeoff briefing är grejt. Vi gick väl igenom departuren här i stad, så den är också grejt checked. Fuel, fuel pumps on, vi har 6,6 ton är det vi har och passenger sign är set, autobrak, RTO, CDU, preflight and acres är complete. Takeoff speeds är 138, vi är 139, V2, 143, 143 set. Altitude 5000 feet initially, och den är för så vi grej. AP on the bus, start the timer, väntar vi ett minut. Prøver å gjøre litt etter boka i dag. Før lyset da. FPS er ikke noe vits å ha på lenger. Ja da. 16 er sett. Ja, du kan sjekke frekvensene for så vidt. Det er vel ikke noe, er det noen frekvens her da? 114.10 kan vi jo sette. Vi jo har 114.10. Og 109.9. 109.9. Skal vi se, den er greit, 109.9. Hvordan skal vi sette? Skulle noe skje da, så returnerer vi bare til den. 1 er over. Den er grei. Sånn. Og dette ser greit ut. APU bleed kan da komme på. Vi er på buss. Ground power er nå disconnect. Doors er greit. Cabin lighting til medium kan vi sette. Og vi kan nå tilkalle better pushback. Start pushback. Show you where you're gonna go. Det ska vi klara. Tror vi bara tar den där. Ground to cockpit. Tow is driving up. Helt nydelig. Vi är soon good go before start. Flight deck doors are closed. Doors and windows are closed, anti-collision light coming on. Simple sign er den. APU bleed er der. Disse er off. Vi har duct pressure der. Ticket system, alt on. Will do, thank you. Han er grei. I of 2. Okay, all doors and hatches are closed. Ready to connect.
Ready to connect. You may connect. Disse skulle jo stått på. Ja, de slukkes, de, ja. Ok, greit. Følg litt med på den der, om det bare en sånn APU-ting. Eller om det sånn GPU-ting, men... So connected and bypass pin inserted. Release parking brake. Starting pushback, and you may start engines. Well, be number two in sequence, thank you. En to rotation där. Kan ta en sån så vi ser också. Här har jag mappat till en avbrytare på joysticken så är väldigt grejt. Fuel in och checka att lyset går ut. Den är grej. En rotation EGT är på väg upp. En rotation där med det. Fuel flow, oil pressure, vibration är grejt. Vente på half-ish, 55% här. Pushbacken går för så vidt grejt. Cut out och lights are out. Det ser grejt ut. 246, engine stable, starting number one. Egentligen ska vi se ground to cockpit, nej. Cockpit, ground. Ground from cockpit. We are starting, eller... Check, clear, engine eller sånt. Engine one start. Engine one clear, engine one start. Start well over, introduce fuel. Check att lyset går ut. Lyset går ut, en grej. Passa lite på EGT:n här. Parking brake. Parking brake set. Disconnecting tow. Stand by. Thank you. Get out. Start the bell. Light är extinguished. 246. Är stable. You are clear to disconnect. Hand signal. APU är där. Generators är on. Continuous. So is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the right. We'll see you next time. Have a safe flight. Thank you. APU där och bleed är den. Och han kör. Probe it on. Jag tror det lyser nå slockare när rutan har blivit varma upp. Jag tror det. Han har pinnen där, är grejt, genialt. APU blir är set. Full forward, center, full back, center, full left, center, full right, center, full left, rudder, och full right, rudder, och center, back to center. Sun, flaps 5. Elnav, ILS'en.
Den grei. Before start taxi. Generators are on. Probe hit on. Anti-ice. Ikke required. Air condition pressurization. PAX I auto. Isolation valve I auto. Engine structure switches to continuous. Flight control state. Flaps set 5. Og APU off. Scandinavian 812. Taxi to... Taxi lineup runway 14 using Charlie, was it? Charlie. Backtrack approved. Brakes released. Full forward, no warning. Og lights to go. Tror vi bare her, ja. Skal vi se. Gjør det. Clear left, ja. Landing light. Taxi light. Og strobes to steady. Og ta det. Clear left og clear right. Backtrack approved. Gir vi litt mer gass her. Trykker fullt 40. Men det greit å ha litt der. Vi kan taxe opp til 60 knop på rullebanen. Before takeoff checklist, flaps set 5, green light, og stabilizer trim set 5%, og faktisk litt oppe der, roende der nå, rette på musematta mi før jeg har på å dytte ned. Og cabin call shortly given. Okay, the cabin is secured. Have a good flight. Thank you. Snur vi bare her. Litt for i hvert fall 130 der, tenker jeg. Den god. Da vi klare. Autothrottle armed. Taxi light der. We are cleared for takeoff. Wind 180 at 8. Og Umeå, takk for besøket. Grønne der skal jeg fjerne i hvert fall. Sånn. 40 knots. Eller 40%, mener jeg. Brakes released. Toga. Start the timer. Nå husker jeg på den denne gangen. Light forward pressure. Prøver å holde litt centerline authority der.
80 knots. Hold the center line. V1, rotate. Rotate. Positive rate. Gear up. Venter vi på 800 fot. 400. Der har vi 800. Og da kan vi starte turn. 1000. Ikke der, nei. Vi var ikke helt I trim. Der tenker jeg. 3. Vi fin den der. Følger på med heading-buggen. Timeren her, vi får ny høyde, marsjhøyden vår, så kan vi bare egentlig bare sette med en gang. 380. Og vi cleared passing standard set. Og vinner. Opp på noe VX. Stod det fint vær, så vi trenger vel ikke, men det kan jo, vet du aldri. Den ser greit ut. Binev funket ikke, merkelig nok. Hvorfor det? Der kom lyset på igjen. Hæ? Ja, noe sånn småbøgge. Der. Lights greit. Binev. Huh. Why not? Why not? Gear up. Flaps up. Alt ser greit ut. Det ser greit ut. Det ser greit ut. Alt ser greit ut. After start checklist, nei, after take off checklist, men jeg, engine bleed on, packs auto, og running gear up and off, flaps up, no light, altimeter set, og ute ser det bra ut, pagavin ser det bra ut. Vi kan også sette, skal vi se. Ground service, det? Ja, cabin lighting, takeoff. Entry. Men, hvorfor funker ikke VNAV? Do not work. God damn. Vi kan prøve med en direct route til Sun. Ikke noe vinev. Det kan jo bli interessant. Det kan jo bli interessant. 1,50. Hva climb speeden vår? Under 10. 2,91. Nei, ikke noe vinev. Det bøgg av et eller annet slag. Eller en eller annen merkelig settings. Hmm.
Oh, how the problem arises. Det faktisk en av de største fordelene med å fly Airbus, Tolis, I mitt tilfelle. Det rett og slett at bare at ting fungerer, og nå kommer en stor ny oppdatering fra Tolis, for dem som flyr den. Det veldig mye. F-mode sounds. Måtte bare svare utviklerne Tolis, faktisk. Ja, og blant annet TCAS-systemet, hvis du har X-Plane 11 eller 1150, da funker også TCAS-en ordentlig. Her har vi Top of Climb etter hvert, folkens. Vi kan se litt ute, faktisk. Si vi har det til Umeå for denne gangen. Nydelig Sverige. Her det jo fantastisk. Driver vurderte om jeg skulle lage Sverige på nytt, men hva dette for noe? En eller annen verft eller et eller annet, tenker jeg. Men det ser faktisk veldig bra ut, så skal ikke klage der da. Den ser vel for så vidt greit ut. Se på airport og data. På veien opp. Wien her funker ikke i det hele tatt. Det kjempeannoying. Vi får se når vi kommer opp på cruise, tenker jeg. Jeg tar en sjekk da også. Precision ca. 6 PSI. Og temperaturen I kabinen for så vidt greit. AUT. Jeg I hvert fall sikret på at det gir en ganske grei... 5,8 I fuel, alt ser greit ut. Skjønner du ikke hvorfor ikke Wiener skal komme der, altså? Jeg skjønner ikke det helt tatt. Ja, skal vi se, var det ikke den veien jeg skulle? Skal vi se, bort her. Der tenker jeg. Sånn. Utfordringer, meg må jo bli en manuell descent, det da. Det for så vidt greit, det skal vi jo klare. Vi må bare jobbe oss gjennom den. VNAV der, hvis ikke det noe error som har skjedd. Vi kan jo sjekke når vi kommer opp på cruise. Skal vi se. Back. Avitab, charts. Ja, og skal vi se, aborted air, automatic unlock 1-1. Escobar, meg, altså. Takeoff configuration. Nei, det blir ikke noe quick reference på VNAV. Nei, jeg tror ikke det, altså. Ikke det hele tatt.
Den ikke laget det hele tatt, så jeg tror ikke det den heller. Nei, vi dropper den. Tindo 6 og 0,7. What? Tindo, hvor vi på en enda? Sønn vi på, vi hoppet over denne, vi stemmer det. Sønn vi på veien inn til, og det jo et stykke til, og der skal vi ha 4,7 sønn, da vi riktig. Titt litt ut. Alt ser bare helt nydelig ut. Ok. Ja, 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 vi får bare se da. Vi straks etter Top of Descent, og det ganske godt stykke, ikke? Det ikke så veldig langt det der, det da? Vi får se når vi kommer opp, tenker jeg, om vi tar og stopper den eller hva det Litt mer jobb for meg hvis vi skal stoppe den. Ja, og jeg omtrent der da. 40 miles. 99 satt. Cruise level 71, det riktig? 76. Der. Nei. Fortsatt ikke noe vin her, altså. Ja, ja. Vi får gjøre det beste ut. Det blir vel sikkert da en visuell landing der også, tenker jeg. I og med at det fint vær. Må snakke med den her. Jeg kan sende en melding til Zibo nå, hvis han våken. Jeg tror han ferie. Skal vi se. Skal vi se om han svarer. Jeg tror han har ferie. Det har ikke kommet ut en oppdatering på en stund ellers, så... Da har han sikkert tatt seg ferie, og det smart, for fyren der har jagge jobba, altså det skal sies. Sønn Sundsvall, vi var 113-10, Sundsvall. To drevne etiske mil, ja. Hvor langt det da? 31. Ja, det et godt stykke, da. Her kommer Sundsvall der. Krysspeiler den der. den satt, og precipitation da 7,8 PSI. Temperaturen ser egentlig veldig greit ut. Alltid et eller annet. Skal vi se.
Hva kan gjøre det da? Jeg tror jeg får bare ta og kikke litt på den når jeg kommer, altså. Opp på krus. Forhåpentligvis så endrer det seg da. Det jo fortsatt et stykke til, så... Flat level 380. Vi kan se litt på den, tror jeg. Vi kan fjerne disse i hvert fall. ESGG. Landmeter på approach og tower. Arrival. Skal vi se Negel 2 Tango, var det ikke det? Negel 2 Tango. Negel 2 Tango. Åh, der. 2 Tango. Negel 2 Tango, hvordan ser du ut? Det egentlig bare rett linje inn til Initial Approach Fix, det som Maxiv. Maxiv. Og fra Maxiv så går vi inn på en... ILS Localizer, som NL 369, jeg setter den her. Landvetter 114.6 som backup. Jeg kan fikse etterpå. Følg litt med på den. Oi! Det var Mac 76, så det greit. 108.5 NGG. 203. 1005, den grei. Veldig fin der altså på level change. Ups, kommer jeg bort til tastaturet. Skal vi se, vi drikker litt også. Den store vinevdagen i dag. Men, vi får ringe maintenance og spørre hva i alle dager som skjer. MCP speed, alt acquired. Krus. 76.9, den grei. Fuel at ESGG 3,3, den grei. Ikke noe vinev. Ja, den skal jo for så vidt vært av. Seatbelt sign skulle også vært av. Vi kan slippe dem løs nå i hvert fall. Fanget litt. Det et eller annet rart med dette flyet her. Altså, jeg har sånn skikkelig bad feeling. Skikkelig bad feeling. Kanskje Kirsten... Karin Larsen jo leder. Karin Larsson! Kanskje det en eller annen bad woo. Ser litt sånn... Ja, fin dame da.
Hva er dette for noe? Et eller annet fly. Og rapa jo også. Ja, gud. Vi får se, vi får se. Hvor langt det igjen til der da? 160 og... Ja, røffelig der. Og... Det 65 der, 3000 satt der, 12 mile, 3 ganger 3 er 15, 15. Tror vi skal prøve å være her på 5 der på Negil, ikke på Negil, på Maxiv. Maxiv MAA 4000 tror 4000 skal gå greit I hvert fall, Sverige, så kan vi jo sette 5000 der, tenker jeg. Skal vi se, sånn. Skal vi klare der, og så vil jeg gjerne ha speed, hvor langt det til den? 12 nautiske. Speed 220 der. Og intercepter den på 180. 88, så den grei. Den er grei. 240, descent. 250 av 100. Execute. 250, så den grei. Descent, forecast, da må vi få opp SGG, som landvetter. Så rapporterer 1021, og vi skal få opp igjen, my lord. Neste flytur blir med Airbus, det helt sikkert. Da skal jeg vise dere litt av de tingene som jeg mener. Hvor irriterende dette her Jeg kan jo bruke begge FB-ene selvsagt, men nei, jeg liker den andre der. Det veldig grei. Hva det jeg holdt på med? Det var det. Der tenker jeg, så hvis jeg gjør sånn nå, så tar vi opp det vinduet der, external. Så skal vi ha der, og da skal vi ha 350 I hvert fall. Og vi skal ha 200. Nei, vi har nesten der, så vi tar 310 vi. 300 og 100. Vi på 380, så vi har vinden her oppe. Så 310 261,28. 274,19. Og 256,15. Elevation vel omtrent der. Isa grei. Upsi, upsi. Vekk med den. Landing dispatch. Okay.
go around position, you know that. Let's go with condition dry. Wind er 3.20 at 5. Outside air temperature er 23, godt og varmt. Det er jo sommeren der. Det er jo sommeren der, folkens. Sumaren, skal vi se, QNH er 2021. All operational. Air condition er and air condition on og off NTIS calc 66,3. Skal vi se VRF V50. Turnaround er sånn, den er greit. Landing en rut. Skal vi ta og sjekke. Vi er fortsatt godt med tid. Progress er, det blir 6 og 6, det er 1,2 og 1,3 der, da blir det veldig lett. 60 F32 og 60 blir da crossweight. Vinden er 5 knop, så det er bare 5. Den er grei. Brakes. Her har vi dem. Skal vi se. Åh, I hate that airport. Skal vi se. Skal vi se. 2.5 på etterblikk 1. 2.5. Vi vil jo lande oss sånn cirka 2.5 her, tenker jeg. Tror vi skal klare oss med 1 her, altså. Kommer ut her. Tror vi tar 1, ja. Ha. To 75. Kryss. 276. Er ikke noen vind her heller. Jeg tok en clean install på Sibor, altså det er veldig merkelig. Snodige greier. Veldig snodig, jeg kommer i hvert fall topp av descent. Begynner å nærme seg litt utenfor da. Det er litt travelt med alle disse småskyene. Dette er jo Bing-data. Så for dem som ser frem til å få litt Bing innenfor her. Ja, vi satser på det. 2.77 var kanskje litt i laget, men 77.1.
Det kan vel være årsaken, kanskje. Ikke noe vind, Eve. Det var vel årsaken til at vi ikke hadde noe vind her, tenker jeg. Synes det var litt, jeg synes det litt rart, altså. Det to versjoner da, ikke, hvor det har vært litt sånn snodig med vinden her. Så mest sannsynlig så jobber kanskje Zibo mer. I don't really know. Jeg tror ikke de fleste vet. Skal vi se, 277. Den greit, vi lar den stå der. 88.1. Skal være litt høyere, altså. Hello, I need to go to the bathroom. Tror jeg tar den her i stedet. Excuse moi, don't look at me, don't look at me. Skal vi se. Ding, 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 og kan du gå inn på disse her handicap. En eller annen pleiegreier, tenker jeg. Nei, det går ikke an å gå inn her. Jeg får tisse bak her. Ah. Ellers så ser det jo ganske bra ut, disse der kabingreiene her, altså. Skal ikke klage over det. Ja, ja. Jeg får gå tilbake, da. Jeg kunne explain her. Jeg husker ikke hvor jeg satt den heller. Jeg satt meg der. Sånn. Og så fram. 38.000 fot. Det starter i hvert fall på desenten våre snart. Jeg kunne vel for så vidt hadde kuttet filmen. Altså, spart dere for litt rand der. Men jeg tror ikke så veldig mange som sitter her og ser på meg i det hele tatt. Dere kan jo kommentere i videoen hvis dere sitter faktisk og ser på hele flighten. Da er jeg over gjennomsnittlig imponert, det må jeg si. Skal vi se, hvordan ligger vi an på turen vår her da? Det kan jo være spennende. Jeg får vel ikke noe kontakt med... You are now signed, herregud, altså, forbaska det navigraf, signed in. Remember me, sign in. Hvorfor kan han sign in nå da? Å, herregud. Det er liksom den store dagen i dag. Sign in. Der kom den. Flights. Sånn. Ja, står ikke hvor vi er en sånn cirka. I det hele tatt. Hvordan ligger vi an her da? Topp og descent nærmer seg der. Opps, der skal vi. Approachen blir i hvert fall veldig greit. Det blir straight in. 23 nautiske mil der. Fra Negil til Max 7, hvor vi er da initial approach fix. Den tar vi igjen her.
Er det en vektor etter deg, faktisk, kanskje? Ser ut som det er bare en vanlig heading inn der, altså. Følger den rett inn til... Spørsmålet vil jo bli, hvordan blir Neil? Hvor er du en Neil? Ja, det blir i hvert fall, her er NL, ja, skal vi se, ok. 203 grader er satt der og der, og ILS-frekvensen kan vi jo sette, skal vi se. Så er 108,50. Det er 14,6. Oi, det var mye window switching her. Har vi den som backup? Det er 14,6. Den er grei. Da blir det ikke noe ILS da. For så vidt. God damn, altså. Vinev, du er ikke avhengig av det. Enn så lenge, skal vi se om jeg finner ut hvordan man regner ut glideslopene. Ground speed. Skal vi se, ok. Der tenker jeg... Skal vi se. Ta opp kalkulatoren her. Klær. 160. Ganger, skal vi se, hva er den glideslopen her på egentlig? 3 grader. Ok. feet per minute. Skal vi se, nå må jeg bare sjekke en ting, dobbeltsjekke. Der. Prøv å sjekke der. Skal vi se, nå sitter jeg bare egentlig, nå sitter jeg bare og leser litt sånn. Ground speed er jo den kjempeformelen, den. Ground speed er lik F. Flight direction. Kanskje vi kan prøve å regne ut dette her. Hvis jeg nå tar opp, hva gjør det? Hvordan klarer jeg det? Det er ikke så lang tid igjen da. Hvis jeg gjør sånn, og så tar jeg... GS er lik sånn. Nei, det blir ikke, det blir F. Skal vi se, F.
Sånn, og så blir det flight direction. Flight direction. Og, hva faen det? Unnskyld språket, og flight direction og airspeed. Wind direction og wind speed. Hvis det noen som skjønner seg på denne formelen her, skal du da gange, eller hva pokker skal du gjøre? Det det store spørsmålet, så hvis noen klarer å løse denne oppgaven og fortelle meg det i kommentarfeltet, da jeg imponert. Flight direction og airspeed. Flight direction. Og F-en da, hva det for noe? Det herregud, finnes det ikke noen kalkulator på dette igjen her da? Ok, nei, vi dropper den til en annen gang. Top of descent også. 40 miles. Vi skal i hvert fall ned til 100 med det første. Sånn, og vi har fortsatt ikke noe vinev. Åh, det kommer til å bli litt marit, skal vi se. Airspeed. Så la oss si 160 der. 160 knop, knots. Foot per minute, knots, der 160 knots. Flight direction, 203. Wind speed er 5 knots. Wind direction er, nei, 8 knots, var det ikke da? Nå ble jeg nesten usikker. Oppdaterer den. 320, et 5 er her. Nå tuller jeg fælt her. Og wind direction er 320, azimut. Degrees. Og da skal vi ha svaret vårt i knots. Det er det dummeste jeg har sett. Airspeed, det kan jo ikke være det da. Airspeed i knots. Indiker airspeed. Ah. Nei. Det må jeg finne ut av senere. This is relative velocity of the aircraft through the wind. Så det er true airspeed det. TAS. Den er jo veldig mye høyere. Ground speed. Ok, er det samme der. Den ser grei ut. Ok. Skal vi se, clear. 38. Skal vi se. Vi skal ha 38 ganger 3. Pluss 5 er lik 119 nautiske. Hender og ti. Ja, ja. Vi får bare se hvordan dette går. Vi får se hvordan det går, folkens.
Her var det i hvert fall bare bøgg. Her kanskje ground speed. Course 320, total airspeed. True airspeed vet jeg ikke, men 320. Course 203. La oss si 160 oppe på airspeeden. Speed var 5. Wind correction angle er 2 grader. Heading 205. Ground speed 162. Jeg litt usikker på denne true airspeeden her, altså for den... hvis jeg sier 430 da. Er akkurat det samme. Same shit. 160 da. 162. Ground speed. Ja, da blir det riktig da. Da blir det faktisk riktig. Da blir det 160 ganger med 5,24. 838 er feet per minute. 838. Da funker mest sannsynlig ikke i lesen her, vil jeg tro. Ikke noe vind her heller, så... It's a buggy day. It's a buggy day. It's a buggy day. Om 5 nautiske mil straks. Så... 37, vil jeg si. 37. Kan vi da begynne desenten våres. Og desenten våres er target speed 76. Den er grei. Nydelig sola, litt over skyene. Og... Ikke komme noe særlig inn på den, tror jeg. Der kommer i hvert fall noen ILS-indikasjoner inn. 37, og level change. Kan det ha noe med denne øra, tror jeg? Descent. Route. Det er bare en vajapunkt til den, da. .50202 står det her, så da bruker vi 202 faktisk. Jeg må ta undersøke her, for jeg gjorde en fullstendig clean install. Det profilen her der. Jeg skal ta og skru opp fart her litt. Prøv å ta igjen profilen her. Kanskje litt mye.
76. Kan jeg ha noe med her da? Ground speed er on, så den grei. Eller glide slope, men er på. Jeg må få sjekke ut. Bare ha descend, eller ha den ordentlige descend management der. Se ikke noe lys eller noe der. Fire, så da skal vi egentlig ikke bytte om heller den her. Jeg tror vi skal gå på VS-en i stedet. Jeg tror det er lettere å styre med den. Tenker jeg. Det er litt sånn småstille akkurat nå, men det er for at jeg prøver å finne, eller prøver å passe på disse her. Re21, og hva er denne? 706.
Ikke noen vin her ved nå. Den er satt. Åh du Karin, hva du gjør med oss inne I Sverige? Sverige? Kanskje dette straffa for å bryte koronaregler? I grader der jeg tatt. 83. Så før jeg 15 nautiske mil. Og vi skal ned til 5000 på, og vi har 34. Det er 9, 9 ganger 3 er 27. Det skal gå fint. Da er vi på profil. Da er vi på profil, folkens. Så om 27. Så når det blir 4 igjen her da. 4, da skal vi ha justere ned farten litt grann. ...2002 skal være grei I fart. Begynner vi å nærme oss initial approach fix her. Thousand to go. Speed break up. Skal vi se, 10.000 der, og den grei. Så ja, vi good to go der, 1600-1500 fint. 202, og oppdaterer bare headingbuggen der. Sånn. Og standard kan vi også sette.
Ikke noe vind her, nei. Det handler om å ta utfordringene på strak arm. Vinden altså, det må være noe et eller annet rart, altså. Ikke noe vind her heller, så... Med dieselpunktet der. ILS-en på vei inn, den grei. 1000 to go. To ganger tre seks. Kikk litt ut. Har vel Stockholm her da? Ups. Hva skjer da? Her det et land som ikke følger. Hva skjer der da? Du skal ikke den veien du. Flyet her fucked. I hvert fall den versjonen her. Ja, nå jeg forferdelig stille, folkens. Det bare beklager. Nå det ni konsentrering deluxe. Vi CF to og en halv der.
Oi, oi, oi. Her må vi da ta over, tenker jeg. Tenker jeg, det var en skikkelig bad approach visuelt da. Tenker jeg vi tar en sånn vi... Kommer oss tilbake på ILS-en her, tror jeg. Det ble litt sånn utfordrende her med tanke på vinauen, men... Under spinen i hvert fall litt rann. Så vi ser... Her, landing, chemical are given, engine start switches to continue, speed brakes are armed, gear down flaps are set. 1000 feet stabilized, missed approach altitude set. Det var forferdelig vind her da. Stable. Det var ikke så mye vind egentlig, men det var sånn... Uggen approach. To hvite, to røde i hvert fall. Approaching minimums. Minimums. Land. 100. 50. 40. 30. 20. 10. Knots. Og vi tar den avkjørselen vi planla. Ja, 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 det ble jo en interessant approach. Litt ustabil der, vil jeg påstå. Men... Ah, ja, ok. Opp andre veien. Sånn. Så vi bare roer ned her litt. Den er grei. Et 11, et 13, skal vi få se ut der er greit, vi kan stoppe den der, vi er clear right. Logolight kan jo komme på. Månen er jo der, kjempesvær.
Heldigvis hadde vi været med oss I dag. Det helt sikkert. Det helt sikkert. Den var ikke slått seg av. APU kan nå komme på. Nei, skikkelig bad det flyet her altså. Nå, I hvert fall den versjonen her. Kan det være at jeg har 11.41, kanskje? Skal du ikke ha det? Skal du ikke ha det I det hele tatt? Skal vi se. Tror vi tar neste. Tror vi ikke skal ha det, nei. Skal vi se, 3001 satt der. APU on the bus. TCAS off, reset, kan resette den. Tror vi tar kilo. Nei, det skulle ikke være noe problem der, altså. I det hele tatt. Så jeg tror rett og slett det kan være en bug der. Jeg må lese og se om andre har rapportert det, eller om det på min sin side. Men alt skal være fiksa, egentlig. Eller alt skal være clean, mener jeg. 3, 4, 2 full. 3, 4, 2, 25 oppå. Ikke noen testversjoner eller noen ting. Så det en public release. Så... skal vi se. Den grei, den grei. Vi tar den innerst her, ja. Nydelige landvetter. Det litt artig å fly. Jeg må besøke de andre naboene. Tenker jeg kanskje, begynner vi med Sverige, så tar vi en sånn rundtur I Skandinavia, hvor vi flyr kun I det landet, så... Sverige nå, Finland neste, eller noe sånt. Danmark blir en veldig kort tur da. Men artig jo det, du kan ta København til Bilund for eksempel. Kan jo være greit. Hvilken gate skal vi ta? Vi tar neste. Vi kan ta neste vi... Nei, der borte så det litt lys ut da. Så det bare biler der her, så det tomt ut der. Man kan ikke preppe den gaten der. Sånn 8 en grei taxi speed på ground. Nei, vi tar bare den her vi. Det så rar ut der borte. Altså høye gater der. Det for sånn større fly, kanskje? Nei da, vi tar han der, vi. Helt greit. Gate 17, da tar vi neste gate her. Som blir da 16.
ikke ut som det noen sånne activator her I hvert fall. Og den feil plassert, eller bare parkert. Mest sannsynlig bare parkert. Tror vi bare parkerer oss her, jeg. Sier oss fornøyd med det da. Her. Den idle. Parking brake asset. Two blue og one red og engine is dead. Fuel pumps off. Probe heat off. Hydraulics grei. Vi kan ha den på enn så lenge. Og den under der. Og seatbelt signs off. Anti-collision light off. Ja, eller cabin crew, disarm doors, cross-check and report. Eller det var når vi drar, og skal vi se. Cabin crew, disarm doors for arrival. Yes, supert, da vi her, og vi kan nå ta en liten replay og se hvordan den landingen ble. Ja, vi må litt lenger tilbake, kanskje. Dårlig approachen. Der. Spoler vi litt opp. Ser jo nydelig ut dette her da. Spoler litt til. Vi ser hvordan en landing ble. Tja, ikke helt på senterlinja der I hvert fall. Men greit, safely nok. Greit nok. Skal vi se. Der. Ser vel for så vidt greit ut der. Da spoler jeg litt nærmere også. Der tenker jeg. Spennende. Sitter den sånn og ser forover sånn, vet du. Åh. Åh, nå skal jeg ha Farbror Melker skal vi besøke nå. Farbror Melker. Nei, det vel noe saltklokkene. Åh. Ja, da vi godkjenner den der. Den ikke ille, den der, altså. Jeg tror det. Andre får det få bedømme at den dårlig eller bra. Speed brakes up. Ser vi noe ut fra andre siden her, da? Kanskje vi skal ta en replay av denne der? Ja, da kommer vi bare tilbake dit. Skal vi se. Det litt sånn teit, da. Hvis vi tar den der, da. Der. Og der. Vi får vi litt rann tid. Kan vi flytte oss her. Sorry, kamerat. Der tenker jeg. Får vi litt views. Sånn. Ja da, ja da.
Vi godkjenner den der. Og alt tilbake igjen på gate. Den Grand Central GPU Connect. Cabin lighting bright, bright. Bang, bang. Og den grei. Parking agency starts levels with radar of teknikologi FB. Og ute her. Og da gjenstår det bare å si velkommen til Stockholm Arlanda. Håper dere har hatt en grei flytur, for det har ikke jeg. God damn, altså, jeg bare... ikke god damn, det ikke meningen å beskylde alt på han, men... ja, hva skal jeg si, ja? Uff, Vinev borte. Ødela veldig mye. Jeg må finne ut hva det Alt I alt, grei tur, heldigvis bra vær, sånn at, ja, det ble en grei landing, og nok om det. Skal vi se, bare skru av her. APU off, bleed off, off. Hæ? Bleed on? APU off? Ground power. Oh, okay. A beer bleeder. Skal den komme der da? Ja, nei, da må jeg sjekke på utsendet. Ok, folkens, men da ønsker dere en hjertelig god lørdagskveld videre, god helg, og så ses vi igjen på neste tur, som kommer til å bli en livestream neste helg, på lørdag. Om ikke alt går til dundas, så blir det neste lørdag. Stay tuned, det blir en tur fra Vigra til Newcastle, cirka 2 timer, Så da får vi tid til å snakke kanskje litt rann. Det litt lang tur, men med mindre det kommer opp noen andre forslag, så vi tar imot dem altså. Ha en fortreffelig kveld, og så ses vi på neste flytur.